God morgen, alle sammen! Endelig fredag! Fredag! Woo, fredag, yay! Fredag er en fredag. Hørte du noe? Paks bare, woohoo! Vi tenkte vi skulle ta oss en liten roadtrip i dag, fordi hvorfor ikke? Gamechasing litt. Det kan være. Det kan fortsette, så bli med da! Bensin må man ha. Vi er straks klar til å kjøre ombord i ferga, og det er forferdelig mye bråk her, så du hører sikkert ikke hva jeg sier engang. Ok, nei. Oh my god! Ups! Sånn går det når den er fotatt med å filme, vet du? Fløytete. Hva da? Kastet røyken ned bilen bak. Nå er det skjerpings. Sånn blir det riktig liksom, når du skal filme deg selv. Men nå har du kamera opp den igjen. Roadtrip! Roadtrip! Bergemannen. Katrine har spist litt mat, så nå skal vi gå og se om vi finner GameStop. Finner du noe inn da? Ikke enda. Nei. Du må jo nesten ha den da. Den må være. Say my name. Hjelpe dem til å overleve, rett og slett. Mm. Så kult. Skal vi se, hva er det han handler om her? Jeg tror ikke du var med på deg. Det var du. Eller du testet det. Jo, du spilte gjennom det. Jeg har spilt hele dritten selv. Det har du. Ja, det var jævlig kult plass. Ja, veldig kult. Men det er ikke noe mye som blir på spill. Nei, det er liksom å tenke, men... Hva er det? Life is Strange, burde du ha spilt det nå? Det er litt bra. Det har jeg da. Jeg har ikke spilt det. Nei, men du burde ha gjort det. Ja. Det tror jeg du kommer til å like hvis du liker sånn The Rain og typ sånn. Mhm. Da har vi funnet litt spill og sånn. GameStop. Så nå måtte vi ha oss en liten matpause. Og da valgte vi å sette oss ned på Sunnan. Som er sånn orientalsk og sushi og masse sånn digg.
termin. Det var da orientalsk tapas. Mm. Og Katrine, du har? Maki. Sushi. Tempura stekt maki. Sushi. Yeah. Det ble digg. Tommel opp. Da er vi på vei hjem igjen. Begge to er egentlig ganske trøtt. Katrine har lov å sove her mens jeg har kjørt. Så nå står vi og venter på ferga som skal ta oss over fjorden tilbake til Molde. Molde! Har det vært en fin tur? Ja. Har det vært en fin tur? Ja! Så stay. Jeg tror kanskje jeg glemte å si det, men dette er lillesøstra mi. Hun har vært med i video før. Godt vann. Men vi ses når du kommer hjem. Da var jeg omsider kommet hjem igjen til spillerommet mitt. Så da tenkte jeg skulle ta en liten titt på det jeg faktisk kjøpte i dag. Begynne med noe som egentlig ikke er så veldig spillerelatert. Men jeg var innom Klas Olsson og kjøpte med LED-lys. Sånne lyspæra. Det er vel egentlig beregnet på å ha ute, men jeg tenkte at det hadde vært utrolig stilig å bare ha det en eller annen plass her på spillerommet. Så det skal jeg fikse. Jeg elsker jo lys. Får aldri nok lys. Så kommer det til det jeg kjøpte med på GameStop. Det første er en bitteliten Yoshi-figur i en sånn Mario Kart. Kostet bare 28 kroner, så måtte jeg bare plukke med den. Jeg synes det var så utrolig søtt. Det er jo da fra Mario Kart 8. Så kjøpte jeg med enda en liten figur. Dette er da en Link-figur. Han har designet fra... Oh my god, hva heter det? Oh my god, hva heter det spillet? Wind Waker. Dette er da designet fra Wind Waker. Så den var utrolig kul, søtt. Måtte ha den også. OK-pris, synes jeg. Enda en figur. Dette er en Amiibo-figur. Og det er en Yoshi-figur. Fra Yoshi's Woolly World. Dette er da den blå varianten. Jeg har selvfølgelig den grønne varianten fra før. Så fulgte med Collector's Edition av Yoshi's Woolly World. Men er man samler, så må man selvfølgelig ha alle, så da mangler bare den rosa, så har jeg alle tre. Den siste tingen jeg kjøpte med på GameStop, det er et spill til PlayStation 4, og det er This War of Mine. Det er et spill som jeg har hørt veldig mye bra om. Det er litt annerledes enn de fleste andre spill som er på markedet nå. Så veldig spent på å prøve det. Gleder meg til det. Så er det en ting til som jeg ikke har vist dere enda, som jeg fikk i posten for noen dager siden, og er veldig excited about, og veldig fornøyd med. Det er nemlig et gaming headset. Dette er Sennheiser sitt gaming headset, som kalles Game One. Jeg har allerede et Sennheiser headset som jeg bruker daglig. Dette her er beregnet på egentlig iPad, eller iPhone, eller telefon, eller sånne ting, så det er utrolig god lyd i det, og det er veldig lydisolerende. Men funker ikke så bra til gaming, for du blir liksom sliten i ørene etter hvert. Her er da det nye headsetet mitt. Dette er jo et gaming headset. Mikrofonen tar du ned sånn. Det er faktisk slik at hvis du bare vipper opp mikrofonen, så mutes den. Så det er veldig praktisk. Det er utrolig komfortable sånne øreklokker med sånn filt inni, som er myk og god. Og lyden i headsetet er også veldig bra. Sennheiser er jo et kvalitetsmerke. I tillegg så er mikrofonen en av de beste du får på gaming headset. Og det var ganske viktig for meg. Nå er det jo sånn at mikrofonene på headset aldri kan måle seg med skikkelige mikrofoner, så litt begrenset blir jo kvaliteten, men dette er i hvert fall veldig bra, og jeg er utrolig fornøyd med det. Så det var dagens lille shopping haul. Så da håper jeg du får en strålende fin helg, og så ses vi i neste video som kommer i morgen. Ha det bra!